Aha. Så ser jeg at det er veldig stilt med å ta ut den første her nå. Nei. Ja, ja, finner dere et rom her. Ja, han tar biler. Og ingen bryr seg. Riktig god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Vikedal. Det er fantastisk hyggelig å se deg, og dagen har endelig ankommet. Jeg har spilt utrolig masse, samlet opp mange millioner cash her i GTA. Og det er en ting som jeg ønsker å si, og det er at Jet Boys, we freaking made it! Vi skal endelig ta og kjøpe en autoshop i denne videoen her, og jeg gleder meg utrolig masse til det. Så du får ta, altså husk å legge en stor tommel opp på videoen, du får ta, også kommentere under i kommentarfeltet. Har du en autoshop? Hva synes du om autoshop? Hva er det beste med en autoshop? Og sist men ikke minst, husk å ta også abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det. Så jeg synes det er i sitt rette element å starte opp videoen med en skikkelig banger. Jeg har oppgradert stormenbilen her nå til noe fantastisk, og jeg skal vise dere den her nå på 3, 2, 1, og let's free! We can go! Altså, sjekke på stormbilla her. Sjekke hvor sylfrekk og hvor sinnssykt fete stormbilla har blitt. Altså, den er råstilig. Jeg skiftet for et mørkeblå til litt lysere blå, som også er crew-fargen som jeg har her, som jeg har stormfargen i. Og så satt jeg på en liten spoiler bak. Oppgraderte absolutt alt med biler, altså av bremser, av motor, av armor og absolutt alt. Og det er rett og slett at den bilen her er sinnssyk, så jeg gleder meg utrolig masse til dere også kan bli med in-game. Og så kan vi spille sammen, og dere kan titte på et stormbilla. Vi kan ha det dritfett i GTA her nå. Vi kan rett og slett ta og kose oss. Så det som er det spørsmålet da, er jo at det har jo en god del autoshops rundt omkring i GTA her nå. Og nå må du flytte skytøsken fram, eller? Her da. Sånn skjer. Du sa treg av, vet du. Så spørsmålet er jo da, skal jeg ta og så kjøpe den som er nærmest her? For hvis du går inn på kartet her nå, den her er jo egentlig ganske skjult en. Men vi har egentlig, vi har nattklubben her, vi har varehuset vårt her, vi har liksom office borti her. Og that's basically it, vi har alt sammen egentlig ganske, ja, ikke sant? Og så har vi også, vi har blomsterfabrikken oppi her, den er en plass, en eller en plass borti her. Og da må jeg selvfølgelig starte en, hva heter det, en motorklubb. Men spørsmålet her er jo selvfølgelig, skal vi ta og så kjøre på med å kjøpe autoshoppen oppi her, eller strawberry. Så det er det da som er på en måte det store spørsmålet. Altså forskjellen er jo prisen, og det er at det er 100 000 kroner i forskjell. Så hvis vi går inn på her nå, så går vi på autoshop, så har vi strawberry som ligger her, og så har vi Burton som ligger der på toppen. Og det her er jo basically nærmest alt da. Så jeg har også sett på YouTube-videoer av hva egentlig folk er det recommender, altså hva de anbefaler, og de sier at du bør ta og kjøpe Burton, ettersom at den er på en måte i sentrumen alt sammen. Men jeg er litt glad i å ha en litt fet inngang på ting, og jeg synes strawberry har en ganske så fet inngang på ting også. Jeg gjør virkelig også, jeg også litt i downtown, men siden alle sammen sier det du betaler og kjøp i Burton, så tar jeg også å gjøre det. Så da tar vi oss og kjører på her nå, og vi går inn, skal vi se her nå, på en, jeg tror vi går inn på en mørken, en svarten, så jeg synes at mørk farge er råstille. Så kjører på med den. Jeg tenker vi tar og kjører på med blå egentlig. Kjører på med stormenfargen så mye som overhodet mulig, og vi skal følgelig ha stormen gang emblemet, ikke minst. Det må vi ha. Vi skal også ha to staff members, og vi skal også ha personal quarters og car lift her nå. Og det koster da oss på en prislapp på 4.102.500. Det er ganske mye cash, men vi trykker på buy her nå, og så selekter vi det her. Jeg vet ikke hva det her egentlig, jeg tror det er, ok, membership, Los Santos Carmelite, ok, den er det, og da kjører vi på, buy. Alright, da er jeg eier av min egen autoshop, og det er faktisk så sinnssykt fett, det synes jeg er råkult. Skal vi se her nå, kjører jeg sakte men forsiktig her nå, gjør en fin parkering, sånn, og så går vi inn. Alle kompis. Alright, da vet du. Da er det bare å kjøre på og åpne denne garasjen her nå, og enter your autoshop, nice. Det er fett, altså, det er råkult, så da gleder jeg meg å se masse her nå på hva er det egentlig som skjer. Der da, kast den opp. Jeg utfordrer. Det er egentlig ganske sinnssykt hvor mye den karakteren her har fått det, han har ikke sagt den eneste ord liksom, men det er ganske så sinnssykt han har fått det. Han sier ingen veisning, og folk vil fortsatt kontakte med å snakke med han. Shit, this'll do. Thing in here. Where's our partner at? I don't know. We should make ourselves at home, baby. Shit. Come here, girl. You need to take all this shit off. You a bad motherfucker. Nah, you a bad motherfucker. Ja, ja, finner dere et rom, aha. Finner dere et rom. Det er ikke på tide å holde på med regler enn dere kjære, ass. Dette er min garasje. Der, ja. Se, han sier jo ingenting, vet du. Han sier ingenting. Let's get a look at you. You were with Mimi, right? At the car, me.
You don't look like much of a driver to me. You heard what she said. You look like a hoe. Just kidding, baby. I've seen this girl turn a Tide V6 into a red hot killer, baby. Altså, boys and girls, han sier, altså karakteren min sier ingen verdens ting. Jeg skulle gjerne kunne klikke på en trapp og sagt Hoja, chupapi monjano. Men altså, det går ikke. Det går ikke i det hele tatt. Han sier ingen verdens ting. Og da han fortsatte å prate. One time took my pink slip. They got my car. The same one you saw us in at the meet. Get it out the impound lot and bring it back here. If you is what you say you is, it should be easy. Alright, alright. Gi meg en utfordring da. Gi meg en utfordring. Jeg klar. Man bare bretter på armene, så jeg klar med hennes der. Don't be in this bitch. Wasting my motherfucking time. We'll see you back here. Don't be too quick. Som jeg også forstår det, altså jeg har fortsatt ikke sagt noe som helst, men som jeg forstår det, så får vi også en exotic car list som vi skal ta og hente noen biler og importere dem, eller eksportere dem, eller på hva enn det skal ta oss vei. Så tenker jeg at jeg bare tar og kjører på, og så kanskje ringer jeg meg, og så tar jeg og legger på meg en gang. Frekk som bare det. Davis Police Station, ok, så det er dit jeg skal ta oss og bilet. Alright, let's go, sier jeg bare. Let's freaking go, og så skal vi egentlig bare ta oss og stjerne på meg en gang her. Oh! God damn! Stormenbilen klarer ikke å kjøre ordentlig når det henger mer, ass. Å fy flate, herregud, det er det som har skjedd. Det er som om jeg er Bambi på glattisen, det der. Vi skal få Davis Police Station, den er på impound. Den er helt grei. Skal vi se. Oh, ok! Mashallah! Ok, det var såpass, ja. Ok. Her må vi finne på noe. Her må vi finne på en bra plan, folkens. Her må vi finne på en virkelig bra plan. Her må vi finne på en masterplan, for det her kommer ikke til å... Det kommer ikke til å se bra ut i det hele tatt, altså whatsoever. Det kommer til å bli stygt. Prøv å komme oss over hit. Hopp, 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 hopp. Du må liksom hopp da, Kiss. Skal vi se nå. Klare å komme oss opp her, og så tenker jeg hvis det er mulighet for oss å klare å hoppe opp her, der da, og så videre oppover. Ja da, nydelig. Åja, ok. Ja, men du tar bilen du. Ja, men det går fint. Det går helt fint, det. Kan ikke... Hallo? Hallo? Ja, han tar biler! Og ingen bryr seg! Sorry. Klager du? Du kunne jo skjøtte noen av dere der greiene, da. Du kunne jo gjort det liksom, og bare hjulpe meg litt rann. Jeg var litt bra, liksom. Sorry, ass. Sorry. Der, da. Altså, er det en ting jeg virkelig ikke skal gjøre, så er det å stjæle ting her. I det hele tatt. Ok, så vi skal tydeligvis ned her. Alright. Der da, flyttukker, ha det bra. Det er jo mange flere biler her, vet du. Det er nice. Åh, du som har sjokket med en luring. Ha det vekk, da. Kom igjen nå, før den våkner til livet, denne fyren her, bare står jeg til å døde. Jeg er syke. Nå kommer jeg jo til å dø gander, da. Jeg vet ikke, nå ble du sur. Nå er du sur, ikke sant? Dessverre så tok jeg med en seg, da. Og så tar vi også, åh, kom igjen da. Kan ikke vi ringe Lester, da? Vi ringer Lester. Ring Lester. Ring Lester, da! Vi skal sånn tilbake nå, vi skal tilbake. Lester! I need you, bro! Aha. Let's go. Fjerner vi i alle fall, så ingen av de spillere kan skje oss her nå. Nei, jeg kan seriøst ikke tro at vi seriøst ikke knert. Da vil jeg denne kissen her. Han gikk liksom seriøst foran militært. Han gikk foran politiet og alt. Og så hele reglene der. Helt liksom for real. Han gjorde ingen verdens ting. Ikke engang han orket ikke engang hjelp meg heller, vet. Han bare, nei. Jeg skal bare ta denne bilen her foran alle politiene som finnes i Los Santos. Og militært FIB-politi som er her i spillet. Ja, det er sjukt. Vet du, nå må jeg komme inn her. Ok, her er bilen din. Nei, nå kan ikke du skifte fil du også. Alle sammen skal skifte fil når jeg kjører bil her. Sånn. Det ble litt nødlagt, men nei, altså, det har ikke noe å si. Det har ikke noe å si, du merker ikke. Det er bare en skramme her og der. Altså, det er en liten... ja, der da. Og så har du fikset alt sammen for meg. Du har fikset alt sammen for meg. Tusen takk. Elsk på deg, mann. Elsk på deg. Det står jo faktisk ganske bra, da. Nei! Har du stukket med brusepulveret mitt? Nei, din tulling! Har du tatt brusepulver uten å spørre? Jeg skulle ikke ha kjøpt denne plassen her med personal quarters, altså jeg har jo seriøst, jeg har masse brusepulver og blomster. Siden at du fiksa klubben min, du fiksa garasjen min, så skal du få dere brusepulveret. Du kommer deg levende ut herifra, kompis. Men
Om jeg finner at du tar noe mer, om du begynner å ta noen blomster, altså noen rosa eller noen andre typer blomster, og litt mer brødspulver, da ser jeg meg personlig. Det å slappe en lekebil der sola aldri skinner. Ok, så det er seriøst, det er råkult, altså her har vi stømmelogoen, vi har det på bordet, altså vi har det seriøst innrammet her nå. Jeg må ta altså gå inn på personal quarters mine, egentlig bare for å se på hva er det som er her. Ikke egentlig så veldig mye annet om det spesielt, vi har litt security camera som er her, og så har vi, ja, litt internett, altså vi har liksom en liten PC, vi har en liten skrivebord her nå, ikke sånn alt for masse egentlig, vi har jobbbordet våre selvfølgelig, og så borti her så har vi muligheten til å sove. Jeg synes jeg skulle gjort litt mer bedre arbeid egentlig på akkurat det området her, kanskje hadde litt mer penere seng egentlig, for det her var veldig, veldig størselig. Det var veldig mye peng egentlig å betale også for det her. Så jeg håper det er noe ordentlig spennende som vi har her altså. Så her har vi available contracts. Vi har en The Super Dollar Deal, hvor vi får 185,000 og halt a military convoy and steel printing plates til transporting. Så da ser det her i hvert fall opp endelig på 172,000 kroner. Vi har da muligheten til å finne ut hvilke togene, eller så har vi mulighet til å stoppe toget. Og jeg er veldig gira på å få muligheten til å kunne stoppe toget der. Ok, planning work, schedule, så det er det vi skal ta og gjøre. Så da må vi egentlig bare ta og så... Hvorfor ligger du der? Ok, vi skal få den ECU av den trenen. Hvorfor ligger du der, Kiss? Opp med! Opp og stå! Impulse! Opp og stå nå! Så jeg vet ikke på hvordan Karlas jobb det her er egentlig, eneste jeg får veldig mye cash i hvert fall så da. Det var også det nederste. Håper ikke det her tar sånn all for lang tid at det starter noe som tar veldig, altså det tar liksom en time eller to liksom. Håper det er noe som tar kanskje rundt kvart til 20 minutter egentlig. Jeg tror det var også et prep work egentlig. Det skulle finne ut på når egentlig det der toget stopper, når de skifter og sånn. Så det er veldig, veldig greit. Så jeg bare kommer seg dit egentlig med en gang, og så bare får vi bare finne ut på når ting skjer her. Så vi har litt denne action som foregår her da. Altså her, her har vi masse politi, vi har masse militært her nå. De skal bare se, ok det er såpass ja. I alle dager. Det er tydeligvis noe Meriwether shit det her som foregår her. Så vi skal tydeligvis da også search the area for the train. Så vi skal da også finne her nå i dommerommet her nå. Hvis det er, skal vi se her nå. Der har vi toget i alle fall. Nei, det har vi ikke. Kødda, beklager. Vi har ikke toget her. Jo, borte der har vi det. Det skjer som i alle fall en er en vakt her nå. Search the area for the train. Jeg vet i alle fall på hvor det er. Der er den. Ok. Skal vi se. Jeg tenker at det er mulig at vi gjør det her så stille som overhovedet mulig. At vi tar den ut. Så må vi se suppressoren her. Og så må vi også suppressor på den her. Aha. Og så hopper vi toget her nå. Så hvis vi først tar ut, skal vi se, vi tar ut det. Tar vi ut det. Og så skal vi se nylig. Da vi kommer så langt. Hopp inn her nå. Sweet. Og så sitter man. Veldig fint. Veldig, veldig fint. Da tok vi det alle sammen. Akkurat det jeg ønsket. Og så må vi ta bildet av tydeligvis sylinderene på bremsene. Ok, da gjør vi i alle fall det. Skal vi se. Save to gallery, skal vi save det? Ok, jeg må gå lenger bak, ja. Alright. Vi kunne kanskje sagt det da. Skal jeg ha med begge i bildet, eller hva greia? Sånn. Ser det her bra ut, liksom? Oh my freaking god, man! Sånn. Kan jeg ikke ta dere bildet av? Ah, kødde med drømmen, liksom. Skal jeg langt inn, eller skal jeg stå inni det, eller hva greia? Take a photo of it. Jeg skal bettre meg å ta et bilde av det sånn. Nå står jeg inne. Og jeg går fortsatt ikke. Jeg bettre meg. Hva er det du vil ha da? Må jeg zoome inn, eller hva greia? Der ja. Der har vi det. Og det var en av dem. Ok. Og that's it, eller? That's it. Er vi fornøyd da? Skjønner ikke hva som er vanskelig. Hvis jeg tar og prøver å komme oss videre her nå til rett opp med bildet. Hva som hører jeg? Aha. Så ser jeg at det er veldig stivt med å ta ut den første her nå. Nei. Du vet når jeg sa at jeg syntes i alle fall det så ut som det. Det var jo ikke det, vet du. Det var jo ikke det i det hele tatt. Og hva er du for en? Jeg må jo se ut glass her som du ikke kan skyte gjennom også. Ok. Gjør så jeg kan ta frem... Oi, hallo. Nei. What? Hva i alle dager? Hva skal du her da? Ha det bra. Spring ut av den. Hvorfor? Jeg skjønner ikke, er det så vanskelig liksom? Er det så vanskelig? Herregud, hva i svarteste er det med å spille her?
Altså, er det virkelig så vanskelig? Er det virkelig så vanskelig? Hallo? Snakkes. Jeg har kanskje ikke begynt å kjøre det der, men det går helt fint at jeg ikke har. Ok, du bare kjø... Jeg tok jo nettopp og dratt deg, Kiss. Nå kommer jeg selvfølgelig Murmurter her også. Ikke sant? Ikke sant? Ikke sant? Det er skuffende også. Jeg mistet absolutt alt jeg hadde av livet på grunn av at selvfølgelig dere karakteren min er mer opptatt av å ødelegge vinduene enn å få til å ta ut folk. Jeg tar ut den bakersten her da. Så gjør det meg veldig enkelt for min der, egentlig. Sånn. Hvor er pressoren da? Nei, de kommer den ble av heller da. Må du, mekaniker, må du ta og sette den så mye rare plass da? Må du virkelig ta og kjøre? Kan du bare levere den til at datten er i stedet for at du skal så teit da? Men det her kommer til å bli jævlig lart da. Nei, jeg kan ta ut den plassen her nå, så bare ta ut den sammen. Ja da, følg med her nå, følg med her nå. Dere har ikke en sjans, dere har ikke en sjans. Shut up to my little friend! Det er close ass, det må jeg virkelig si. Men du siste her, du skal få til å være her. Du skal få til å være her, for hvis jeg tar det så tar ut det her nå, så kjenner du til å komme to nye helikopter uansett, og du har faktisk ikke sjans gang du, til å følge til meg. Sånn. Spille her noen ganger, altså. Spille her noen ganger er morsomt. Det er morsomt. Sånn. Da er vi i hvert fall kommet oss inn og kommet oss hjem igjen og bæsj i rumpa, kompis. I alle dager, ha. Kult. Mission passed. Train scheduled delivered. Nydelig. Det er ingenting bedre enn det, ass. Så da er jeg sikker på at vi kan ta oss og fortsette her i neste episode, og jeg gleder meg utrolig masse til å fortsette å gjennomføre dere her. Jeg må si tusen takk for at du så begynner her. Hvis du likte den, så jeg legger en stor tommel opp, og så jeg legger en kommentar under i kommentarfeltet. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke har gjort det, så får du ta og ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi veldig snart med en ny video. Alright, ha det godt.